Enkelte plasser, når man kjører til Spania, så er det sinnssykt langt til bensinstasjonen. Så den er lettere å føre til den banen. Det er ikke langt med Norge når vi kjører til Tyskland. Så er det ikke langt over å si det. Nei, nå har vi langt igjen vi kjører, så er det ikke langt til Tyskland. Men vi kjører også over der.
Jag var uppe på den bussen i hamn. Jag får väl ett mycket i vandet bara. Oh, man, I'll take you.